Ja, hei Synnøve. Hei. Hei. Du ønsket nå innledningsvis å si noe om at du frivillig blir med på dette intervjuet. Kan du bare sette dine egne ord på dette? Ja, jeg veldig glad for å få lov å være med på det her intervjuet, fordi at jeg vil fokusere på situasjonen for de 10.000 som blir tvangsinlagt, og de bortimot 2.000 som blir tvangsmedisinert i vårt land. Mm. Ja. Hvordan vil du selv med dine egne ord karakterisere din psykiske tilstand akkurat nå? Ja, min psykiske tilstand akkurat nå er jo ikke på topp, men jeg er jo med mine fulle fem og har jo fortsatt min dømmekraft i behold, men det er klart jeg har kjempet imot psykiatrien i mange år, og jeg har ikke gjort det uten at jeg har fått varig skade. Så litt redusert er jeg jo, men jeg regner fortsatt for fit for fight for å ta et oppgjør med de holdninger som gjør seg gjeldende i psykiatrien. Ja, det høres veldig bra ut. Ja. Det er mange som er glad for dette her. Hva mener du selv er bakgrunnen for tvangsinnleggelsen av deg den 16. mai? Det var da du var lagt inn nå. Ja, jeg tror nok at det har litt sammenheng med de artiklene jeg skrev på nyhetsspillet, og så var jeg vel kanskje litt veldig glad for at det kom ut endelig den informasjonen som jeg har sett på i mange år. Og ja. Det takler ikke systemet. Akkurat. Er det noe mer du har lyst til å si? For du skrev jo da, du skrev jo flere artikler, men det var vel kanskje den, eller jeg tenker på den spesielt, den som handlet om globalistenes fremste agent. Ja, men det som var veldig nytt informasjon som ikke har kommet med før, det var det at han Jonas Gahr Støre og Morten Wetland sto bak hjemkallingen av meg i Genève i 1991. Mm. Og at to ministerer gikk av når jeg klaget saken inn for kongen i statsråd, og hun Gro Harlem Brundtland bestemte seg for å ikke legge den fram for kongen i statsråd, min klage da. Akkurat. Og det var ny informasjon som jeg har fått da. Hva slags tanker har du om hvorfor hun ikke ville legge fram dette for kongen i statsråd? Nei, for det var jo en helt ulovlig hjemkallelse som påfølgelig ble jo suspendert ifra EFTA-arbeidet av min ambassadør. Og det var jo helt ulovlig, for det har jo de jo inni ut. For det eneste grunn som lå til grunn, det var jo at jeg internt gikk ut imot EØS-avtalen og sa at den var konstitusjonelt uholdbar etter norsk rett. Akkurat. For det var en avtale som gikk ut på at man skulle la lovgivningsmyndighet og initiativrett gå over på EU-kommisjonen og ikke ha Stortinget ga ifra seg all sin myndighet på viktige områder. Akkurat. Dette her må vi komme tilbake til senere, for dette her er jo kjernepunktet. Så, ja, det er jo det. Ja, nemlig. Dette er jo det er jo den viktige informasjonen her, blant annet. Mm. Men du, da går vi tilbake til den konkrete situasjonen den 16. mai. Kan du fortelle litt mer om hva som skjedde konkret? Hvem var det som hentet deg da, for du ble jo hentet hjemme, og hvordan den turen forløp? Jo da, det ble hentet, faktisk var det to ambulansefolk også med ambulansebil, og så kom politibilen nå, men jeg ble da geleidet inn i politibilen og kjørt til legevakta på Mo. Og der skulle jo en lege som var svensk, og kallet seg for Magnus, han sa bare fornavnet sitt, han skulle da vurdere min psykiske tilstand, og det gjorde han jo på den måten som den bruker på legevakt og også i psykiatrien, det er tid, sted og situasjon. Ja. Men jeg svarer nå for så vidt på de spørsmålene, men han la meg allikevel inn. Ja, nemlig. Men du, for du ble da plassert bak i en politibil. En politi,
Var det en sånn kassevogn? Ja, sånn kassevogn, ja. Ja. Men hvorfor kom sykebilen? Har du noen formening om det? Nei, det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke. Det var vel for å se hvis jeg ville følge god veldig med, men det gjorde jeg jo ikke, så. Nei. Jo, politiet måtte jo ta meg, for jeg ville jo ikke, innlegge, så motsatt meg jo innleggelse. Ja. Fikk du håndjern på? Nei, ikke denne gangen, men jeg har jo opplevd å få håndjern på. Jeg har jo opplevd å sitte med håndjern bak, med hendene låst bak på ryggen med håndjern fra Mo og til Bodø. Det var ikke noe særlig godt. Hvor langt er det fra Mo til Bodø? Det er vel en 25 mil, vel. Gud, ja vel, akkurat. Hvor langt det er det? Hvor langt det er det? Det er forferdelig de bilene å sitte i. Hvor lang kjøretid er det her? Sånn litt. Nei, den bruker en 3 timer for å kjøre. Okay. Men så satt jeg på glattcelle på Mo i 2 timer, og der snakket de om at det var noen andre som skulle være med til Bodø, men det kom jo aldri noen andre. Nei, så da når du anvendte politistasjonen, så ble du plassert på glattcelle? Ja. Og der satt du i 2-3 timer? Ja. Og da fikk du beskjed om at det var noen andre du ble plassert ja, der? Ja, faktisk de sa at de ventet på noen som skulle være med, men det var ikke, det var kommingen. Har du noen tanker om det? Ja, det gjør det med for så vidt tanker om, fordi at dette informasjonssystemet som vi lever under i dag, det kommer jo utslag på datamaskinene, kommer dritt på data og sånn. Og noe kan være riktig, og noe kan være feil, og noe kan være, ja, det er studiosystemet har kommet med. Dette kommer nok mer til å bli avdekket. Det er mye som kommer til å bli avdekket etter hvert. Ja, jeg håper det, og jeg ser frem til det, fordi at det er en tid nå hvor veldig mye kommer for en dag. Ja, nemlig. Da du kom da til sykehuset, på Nordland psykiatriske sykehus, kan du si litt om hvordan du ble møtt og hva som skjedde der? Nei, nå er jo det nesten rutine for meg, for jeg har vært tvangsinnlagt en rekke ganger, så jeg ble for så vidt veldig greit møtt, og det var likadan her, var det jo en sånn seanse med innlegg med vakthavende lege som da forhørte meg om tid og sted og situasjon, og da sa jeg at vi var i 1900 og koka fisk. Jeg er så lei av. Du er lei av alle spørsmålene. Ja. Ja, nemlig. Det kan jeg skjønne. Ja, men for det er jo, han har sagt, de har jo ikke noe diagnostisk verktøy for å fastslå et menneskes mentale tilstand, og så bruker de disse helt elementære tingene til denne situasjonen. Ja, nemlig. Da du ble da innlagt den 16. Jeg fikk greie på dette av Lars, 16. Jeg ringte opp 17. mai. Første gangen jeg ringte til avdelingen, det var i 10:30 på formiddagen. Da fikk jeg beskjed om at du var i samtale med personalet. Jeg ringte opp igjen i 12:00 17. mai, altså samme dagen. Da fikk jeg beskjed om at du sov. Så ringte jeg opp igjen i 8:00 på kvelden 17. mai. Da sov du. Jeg ringte opp igjen 18. mai, jeg tror det var i 9:30. Da sov du fortsatt. Og da begynte de å bli veldig tverre. Jeg tenkte jo tvangsmedisinering. Ja, ja, det var jo det som hadde foregått da. Ja. Det var det som hadde foregått. Ja. Ja. Jeg ble jo dopet fullstendig ned, så jeg. Husker du noe fra formiddagen på 17. mai til ut på neste dag, 18. mai? Husker du noe? Nei, veldig lite, faktisk. Ja. Men jeg var dopet sånn ned at jeg hadde registrert noe særlig. Hvordan hadde du det når du våkna igjen? Eller når du begynte å komme litt hektene igjen?